Dispatch Woman er en lett og god randostøvel som også har veldig gode kjøreegenskaper. 1500 gram pluss minus. Den har en gåfunksjon som gir ekstremt godt gåutslag. Skallet er varmetilpassningsdyktig. Innerstøvelen kan tilpasses enten ved bruk eller ved varmetilpassning. En støvel for de kresne jentene som ønsker mye kjøreglede, men fortsatt vil ha en lett sko.